Hallo sammen, og velkommen. Kan du slutte å snufse? Jeg er tett inn, altså. Hallo sammen, og velkommen til en ny video. I dag så skal han si hva han er, som dere kanskje ser. Hva skal vi gjøre i dag? Jeg skal sminke en eller annen død deg, kanskje. Du må snakke høyere. Nei, jeg skal sminke hun. Så jeg har lagt masse sminke foran meg, så skal han si hva plukker ut. Og du skal gjøre det ordentlig, du skal gjette, du skal prøve å finne ut hva som skal først og sånn. Hva som skal først? Ja, det er jo noe du må putte på først, da. Hvorfor? Du må ikke putte på først pudder og så foundation, liksom. Hva er foundation? Ja, da kan du begynne å rake. Jeg skal ikke si hva noe av det her er. Ikke knekk det, da. Skal jeg se hva det er? Du må jo lese hva det er for noe. Det står illuminator. Nei, illuminator. Hva betyr det? Illuminator. Nei, luminous. Hva betyr det? Ikke si hva det betyr. Glød. Hva er dette for noe, han sier var? Det er sikkert noe krem. Nei! Men jeg vet ikke hva det er. Nei, da får du lese litt på tingene da. Ja, men jeg leser, men jeg skjønner ikke. Hva står det her? Det står i minutter. Wonderstick. Det er en brun side og en glitterside. Skal jeg... Du er redd for meg, eller? Ja. Hva skal jeg gjøre hva jeg tror det er, da? Nei! Er det ikke det? Ok, jeg vet ikke. Ja, bare gjør noe da! Jesus, skal vi sitte her i en annen uten sminke, eller? Ok, ok, ok. Okay. Ikke knekken, er du snill? Oops. Hva er det du driver med nå? Tenker du, eller leker du? Ja, jeg tenker! Jeg vet ikke hva det er. Du må smøre ut med en børste. Det skal jo ikke være sånn her, da. Jo, men jeg vil helst ikke ha børsten. Det ser rart ut. Ja. Det er rart. Prøver vi på det? Jeg prøver. Det er greit. Her ligger det tre børster som du kan bruke til øyenskygger. Øyenskygger? Hva trodde du det var? Hva vet jeg? Altså, Ivar! Du ødelegger pudret mitt! Hva sier hva er det? Du ødelegger det, du sitter jo ikke og holder på sånn... Yes! Du ødelar børsten min nå, ja. Det der er målpudser. Hvis du ser her, så ser du hvordan fargen som er brukt. Hvem er rosa, tror du? Hva er fargen? Tror du sånn? Ja. Kjøper jeg meg nå? Ja, det er nok for lengst. Billion dollar. Ja. Men jeg får ikke lov til å bruke øyevippene. Jeg sa øyevippene. Prøv da. Sikkert noen farger. Åh, ikke knekken da. Jeg knekker ikke. Ja, siden jeg har... Blitt en såpass... Hallo! Slutt! Så... Åh, lipp krem! Ikke det... Slutt! Du ødelegger det! Tror du jeg ødelegger det før? Nei... Åh, sånn... Ja, det er nok. Det er nok? Ja. Ja, det var nesten da. Så jeg ville sminka meg sånn her, ja, så mener du. Ja, nei, ikke egentlig. Var det det du var mener da? Ja, og da er du forsiktig med, altså. Det er nok. Det er nok. Jeg fikk det hodet ennå. Ja, du bruker den da highlighter. Du bruker en highlighter, hvor putter man det? Highlighter? Jeg vet ikke hva blir vann. Åh, glinsebannet. Nei, hvor? Mye. Slutt! Ja. Slutt! Ja, glitterøylokk. Slutt! Jeg håper jeg sminker klærne nå. Du må bruke alt da. Skal jeg ta den med henne nå? Du kan bruke den. Hvem av dem? Jeg vet ikke, jeg vet hva det er. Ja, du må vise hva du bruker da. Ja, den andre. Ja. Hva er det? Jeg setter på lokket, er du snill? Nei, vi må se ødela den der da.
Ja, men jeg vet ikke hva det er! Nå skulle jeg vite at jeg skulle se den her. Så holdt du nå. Jeg har fått galla, da. Åja, det er sånn! Jeg har ikke øvd meg. Jeg vet at du ikke. Kan du sitte nærmere? Det er ingen som ser av meg. Det ser ut som om jeg har blitt slått det 10.000 ganger. Vil du si du er ferdig, eller? Ja. Si hva du synes om resultatet. Jeg synes det er 100% bra. Jeg har litt bryn oppi her, og der. Litt for store Kylie Jenner lips. Og det er 10 av 10. I rate 8 out of 8 made great. Ja, så jeg håper det er litt mer videoen. Hvis dere gjorde det, så gi en thumbs up. Og hvis dere vil ha med oss i hvert flere videoer, så er det bare å... Gi en tommel opp. Ja, meg. Du kan ta en close-up på sminka. Åh, så vakkert. All right.